Jeg synes jeg hørte en måke fly forbi. Jeg sitter og prater med en jente. Han Nina? Nei, ikke hun. Da har du ikke kommet tilbake. Nei. Nina! Jeg prater med Ayanen. Ayanen er fra Nord-Norge. Ragnhild Merete Nilsen. Hun er ikke på PS4? Nei. Hun er pen også. Hun er fra Nord-Norge. Kari fra Nord-Norge? Nei. Det er en helt annen dame. Jeg bare... Jeg er 27. Du kommer straks. Ja. Tone 7 år eldre nå. Det kan være slutt for livet. Har grenser på 25. Åja. Thank you.
litt nytt. Yeah. Mona Bergstrøm, hva er hun? Da var det slutt. 20. Hva du driver med? Livestream-gruppe? Ja. Justi. Ok. Rang. Nell. Margrethe. Ja. Og Nilsen. Grete. Nilsen. Det var ikke det det var da. Jo. Ragnhild Margrethe Nilsen var en samejente. Er ikke på Facebook det da? Jo. Mulig jeg har stengt for folk, men det er ikke... Ja. Har du på Facebook? Ja. Eller jeg har ikke som venn. Okay. Det ble brått slutt. Jeg hadde hablet. Men det er hun. Hæ? Men det er hun. Ja. Hæ? Slod dere opp i dag? Nei. Hva faen? Det er faen... Nei. Nei, altså, jeg prøvde å snakke med henne, så... Fant jeg da jeg var 27 år. Da var det slutt. Da var det slutt på moro. Du er sikker med Ragnhild Nilsen, da. Ja. Ragnhild Margrethe Nilsen. Og skriver med hele navnet ditt. Hvis du er medlem i den livestream-gruppa, så ligger jeg her og der. Norges livestream-gruppe. Der er det mange rare skapninger. Team Deathmatch. Time to show what you're made of. Hvordan skrives det? Ragnhild Margrethe. Med H. Det er ikke noe H-stream H. Jo, det er en H i den. Etter A-en? Ja. Kunne downse. Det ser man. Seriøst, Dominic? Nei, nei, hun var ikke downse. Det ligner kanskje litt på det.
Men jeg synes hun var pen. Hun ser søt. Søt igjen. For det er den. Hun har dones, jo. En liten dones, jo. Det sier det. Ja, det er ikke mye, men det er litt. Man kan ikke kjøpe Call of Duty, ja. World War 2. Jeg sitter den i vinduet der. Jeg roper på han. For deg, det. Problemet er at det nå... Ja, hadde jeg vært litt sånn yngre, så hadde det gått greit. Har det noe å si av Palle, så lenge nå har vært den? Kanskje for noen. Men det spillet her trenger ikke killstreak for å bruke sånne treningsspillet. Men nok, nå var det bare nok poeng. Ser du? Nå er det 9 kills, jo. Dette digger jeg det spillet her, altså. Får etter. Recon flight concluded. Kills. Nå er det her spørre. Care package on the way. Protect the drop zone. Order shot out. Sweeping the zone. Counterintelligence airborne. Engaging enemy aircraft. Cover me! Firing battery one. Target position confirmed. Faen, her fikk jeg ikke den siste. Jeg har 10 kills.
Ja, jeg vant til likevel, ja. Jo da, jeg fikk 11 kills.